Da har vi gleden av å ønske hjertelig velkommen til NRKs sommerleker 2008. I 14 dager vil vi kunne se idrett på lavt nivå, men forhåpentligvis med høy innsats og stor glede. 12 deltakere fordelt på 4 lag. Nytt på nytt med Jon Almås, Linn Skåber og Knut Nærum. Team Antonsen med Harald Eia, Bård Tufte Johansen, Atle Antonsen. Sporten stiller med Ingrid Stenvold, Anne Rimmen og Knut Nesbø. Og til slutt har vi Løvebakken med Øystein Bakke, Jan Paul Brekke, Kari Slottsveen. Det var laget. Nå vil Bislett-general Steinar Hoen ønske oss velkommen. Kjære seere, tilskuere, funksjonærer og spesielt inviterte. Kjære deltakere av NRK Sommerleker 2008. Nå er dere her. Her på Bislett stadion. Hvor Hjallis ble olympisk mester i 1952. Og Grete Weiss satt verdensrekord på 3000 meter hinder i 1974. Dette er også stedet hvor Lene Marlin spilte Unforgettable Sinner i 2005. Nå er det dere som kan bli mestere. Dere som kan overkomme de hinder som måtte komme. Og det er dere som kan bli de utilgivelige syndebukkene. Uansett, hjertelig velkomne skal dere være. Både vinnere og syndebukker. For husk, det viktigste er ikke å delta. Veldig inspirerende og skremmende, fordi alvoret gikk opp for meg i det øyeblikket jeg sto her og hørte hva han sa, og nå er jeg ikke lenger helt i vater. Det var vel særlig det han sa om det olympiske mesterskapet som Jannes tok. Jeg tror at hvis vi bare kan strebe opp mot de olympiske idealene alle sammen, så tror jeg vi alle kommer til å gå ut av dette som vinnere. Utøveren sin tale kommer ifra Bård Tufte Johansen. Kjære utøvere, det er en ære å holde denne utøvernes tale. Det er viktig å vite, vi som står her nå, vi er på TV. Vi kan få til alt for det vi er på TV. Knut Nærum får gitt ut alt han skriver, uansett. Jon Almås får gitt ut bøker om vasking. Linn får vært med i alle TV-programmer hun vil. Harald får ha intellektuelle foredrag. Alt er mulig. Vi kan bare be om det. Dere, vi som står her, vi tjener dobbelt så mye som de norske utøverne som er med i OL. Kanskje 3 ganger på mange av de. Vi lar oss ikke knekke om vi river på 90 centimeter. Eller løper 60 meter på 10 blank. For vi er på TV. Og vi er best! Yeah! Jeg vil jo si det sånn at alle lagene her har jo noen, har jo en rose, og så har alle lagene noe ugress. Men hva kan du egentlig? Nei. Godt spørsmål. En jævel på rytmisk sportsgymnastikk. Jeg er nok den største syndebukken enn så lenge, men jeg satser på å gå klatre knallhardt og ende opp som helten. Jeg ser vel på meg som lagets rhododendron, så kan man diskutere hvor nyttig det er. Jeg er redd for at Knut kan få infarkt i løpet av dagen her, ja. Rett og slett. Og at Knut får opp trykket på stuttkjeppen. Det er ikke pornofilm vi skal spille inn her, det er sommerleker. Bare å komme inn på Bislett stadion og ha følelsen at man har noe som helst her å gjøre, det er fantastisk. Vi studerer jo sport på nært hold hele tiden. Vi er jo vant til å vinne, for å si det sånn. Vi er selv vår verste fiende, tror jeg. Altså, hvor mye kommer vi til å vinne, det er jo klart. We'll be right back.
Vi kan erklære NRKs sommerleker 2008 for åpna. De 12 deltakerne skal i løpet av de neste to ukene gjennom 12 øvelser. Hvert lag velger sin representant til hver øvelse, og laget får poeng for plasseringen de får i hver konkurranse. I morgen begynner alvoret med den klassiske grenen lengde. Måtte det beste laget vinne.